Jeg har gledet meg til i kveld, fordi at jeg skal tale om noe som betyr veldig mye for meg, og som jeg gleder meg til å dele med deg. Jeg har som en overskrift over det jeg skal si, Den hellige ånd, vår hjelper. Den hellige ånd, vår hjelper. Jeg skal lese ifra Johannes evangeliet 14, og jeg leser ifra vers 16 i Jesu navn. Og jeg vil be min far, og han skal gi dere en annen talsmann som skal være hos dere for alltid, sannhetens ånd som verden ikke kan ta imot. For verden ser ham ikke og kjenner ham ikke, men dere kjenner ham, for han blir hos dere og skal være i dere. Jeg lar dere ikke bli igjen som foreldreløse barn, jeg kommer til dere. Snart ser ikke verden meg lenger, men dere skal se meg, for jeg lever, og dere skal også leve. Den dagen skal dere skjønne at jeg er i min far, og at dere er i meg, og jeg i dere. Og så står det her i det 26. verset, men talsmannen, den hellige ånd, som far skal sende i mitt navn, skal lære dere alt og minne dere om alt det jeg har sagt dere. Og så fortsetter Jesus denne undervisningen, og det er litt sterkt å tenke på at det er noe av det siste Jesus underviste om før han forlot denne verden, det var om den hellige ånd. Det var ingen tilfeldighet, men det var en del av Guds frelsesplan. Og vi leser ifra det 16. kapitlet i Johannes, og fra vers 7. Men jeg sier dere sannheten, det er det beste for dere at jeg går bort. For dersom jeg ikke går bort, kommer ikke talsmannen til dere. Men går jeg bort, kan jeg sende ham til dere. Og når han kommer, skal han gå i rette med verden og vise dem hva synd er, hva rettferdighet er og hva dom er. Synden er at ikke de tror på meg, rettferdigheten er at jeg går til far, og dere ser meg ikke lenger. Dommen er at denne verdens fyrste er dømt. Ennå har jeg mye å si dere, men dere kan ikke bære det nå. Men når sannhetens ånd kommer, skal han veilede dere til hele sannheten, for han skal ikke tale fra seg selv, men si det han hører og gjøre kjent for dere det som skal komme. Han skal herliggjøre meg, for han skal ta av det som er mitt og forkynne det for dere. Her taler Jesus om den hellige ånd. Og han har et veldig fint navn på den hellige ånd. Han kaller han talsmannen. Det ordet på gresk, det er parakletos. Og i klassisk gresk så var det en som blir tilkalt, eller en som man henvendte seg til for å få hjelp i forskjellige vanskeligheter. Hos oss er dette navnet på den hellige ånd oversatt med talsmannen. I andre oversettelser så er han oversatt med trøsteren. Og dette beskrev en hjelper, en som oppmuntrer og setter nytt mot i de rådville og motløse. Og på engelsk så heter han da the comforter. For meg er den hellige ånd en uunnværlig hjelper. Jeg fikk den hellige ånd da jeg tok imot Jesus som min frelser. Av nåde ved tro ble jeg frelst og fikk den hellige ånd. Romerbrevet 8 sier i vers 9, den som ikke har Kristi ånd, hører ham ikke til. Så det er ikke sånn at du må bli døpt i den hellige ånd for å få den hellige ånd, men når du tar imot Jesus som din frelser, så er den hellige ånd med i frelsespakken. Alle som er født av Gud har fått den hellige ånd. Og det står i det 14. verset i Romerbrevet 8, alle som drives av Guds ånd, de er Guds barn. Tenk på det, han er selve drivkraften i livet ditt som et Guds barn.
Og dere har ikke fått trelldommens ånd, så dere igjen skulle være redde, men dere har fått barnekårets ånd, som gjør at vi roper Abba, far. Og ånden selv vitner sammen med vår ånd og sier at vi er Guds barn. Det er jo også sånn at det er en vidunderlig sammenheng mellom påske og pinse. Og det kommer veldig klart fram i Galaterbrevet, det tredje kapittel, og fra vers 13, hvor det står at Kristus kjøpte oss fri fra lovens forbannelse, da han ble en forbannelse, da han kom under forbannelse for vår skyld. Og hva var det som var en del av den velsignelsen som skulle komme? Jo, dette skjedde for at folkeslagene ved Jesus Kristus skulle få del i den velsignelse som var lovt Abraham. Og så kommer det, og for at vi ved troen skulle få ånden som det var blitt gitt løfte om. Så den hellige ånd er en del av Abrahams velsignelse, er en del av den velsignelsen som er kommet til oss fordi Jesus har brutt forbannelsen, han har lukket den døren, han har åpnet for velsignelsen, og noe av den første velsignelsen du får, det er den hellige ånd. Og det å la din hellige ånd bli din hjelper, det er den klokeste beslutning du kan gjøre. Han vil aldri svikte deg. Han vil hjelpe deg på så mange herlige måter. Og jeg skal nevne tre livsviktige ting som den hellige ånd vil hjelpe deg og meg med. Og det første er at han vil hjelpe deg og meg til å forstå og erfare Guds ord. Jeg er veldig glad i min Bibel. Og den som har gjort at jeg er så glad i min Bibel, det er den hellige ånd. Den hellige ånd har gitt meg en stor kjærlighet til Guds ord. Og han nærer det hver eneste dag. For han er med meg når jeg leser Bibelen. Den hellige ånd har inspirert alt som er skrevet ned i Bibelen. Og der står et sterkt ord i 2. Timoteus brev, det tredje kapittel. Vers 15, så står det, «Helt fra du var et lite barn, har du kjent de hellige skriftene, de som kan gi deg visdom til frelse ved troen på Kristus Jesus. Hver bok i skriften er innblåst av Gud, og nyttig til opplæring, til rettevisning, veiledning og oppdragelse i rettferd, så det menneske som tilhører Gud kan være fullt utrustet til all god gjerning. Tenk at du har en sånn Bibel. Det er ikke bare predikantene som har fått den Bibelen. Alle som vil kan øse av den hele tiden, og den hellige ånd vil hjelpe deg. Noen som sier, det er så mye Guds ord som jeg ikke forstår, kan du la det ligge en stund, og så konsentrere deg om det du forstår, da har du mer enn nok. Amen. Og så er det det sterke og herlige, jeg har mange bøker om teologi, mange bibelstudier og mange kjente bibellærere, men det viktigste for meg, det er ikke det. Det viktigste er for meg at jeg kjenner forfatteren. Jeg har den hellige ånd. Er det noe jeg undrer meg på, så kan jeg ta det opp med en gang, og forfatteren har førstehånds kjennskap til alt som står i Guds ord. Han kjenner alle typer oversettelser også. Han har faktisk også løsningen på alle ting som kan virke vanskelig i Bibelen. Den hellige ånd vet det. Og han kan gi deg opplysning om det er noe du trenger å få, så kan du få det fra han. Det er sånn at menneskelig kløkt og viten duger ikke når det gjelder å forstå Guds ord. Det er derfor det kan både være kjedelig og forvirrende å høre på teologer. Det kan være forvirrende, og det kan være meget kjedelig. Men det behøver ikke å være sånn. Men hvis man prøver med sin egen forstand og viten, og skal være med å bringe ut Guds ord, så blir det både forvirrende og det blir kjedelig.
Det blir ikke sånn når Den hellige ånd får komme til. Det var ikke sånn når Jesus talte. Det var ingen som sovna når Jesus underviste, og han underviste noen ganger veldig lenge. De var med ham i flere dager, og han underviste sent og tidlig, så mye som de kunne bære, står det. Men Jesus visste hva det var som var grunnen, og han sier i Johannes 6, 63, det er ånden som gjør levende. Her kan mennesker intet utrette. De ord jeg har talt til dere er ånd og liv. Og du tenker så herlig den kombinasjonen, det er ånd og det er liv. Den hellige ånd har også en spesiell salvelse eller en velsignelse som den kan bringe med seg og som du bør gjøre krav på. Og det er det som kalles for visdom og åpenbaring. Den hellige ånd gir visdom og åpenbaring av Guds ord, så vi kan lære Gud å kjenne. Det står i den første bønnen til Paulus i Efeserbrevet. Han har jo to sterke bønner der. Den første er i kapittel 1, og i vers 17 så sier han, «Jeg ber om at vår Herre Jesu Kristi Gud, herlighetens far, er ikke en flott betegnelse på Gud.» Vår Herre Jesu Kristi Gud, herlighetens far, må la dere få den ånd som gir visdom og åpenbaring, så dere lærer Gud å kjenne. Det har jeg bedt om og ber jeg om hver eneste dag når jeg skal lese Guds ord. Ikke bare når jeg skal på møte og forkynne, men jeg er avhengig av det hele tiden, og Den hellige ånd, han er parat. Og så er det sånn at Den hellige ånd vil også salve alle Guds barn. Og det er kanskje en betegnelse på Den hellige ånds salvelse som går på dette med dåpen i Den hellige ånd. Men det er en salvelse av Den hellige ånd som alle troende kan få del i. Og den er omtalt i 1. Johannes brev. Men jeg kan lese hva Hebreerbrevet 8, vers 11 sier. For det er nemlig et tegn på den nye pakt. Det er at alle kan få oppleve å være lært av Herren. Og det har med Den hellige ånd å gjøre. Hebreerbrevet 8,11, da skal ingen lenger lære sin landsmann eller sin bror å si, kjenn Herren, for de skal alle kjenne meg, fra den minste til den største blant dem. Og det er dette reformatoriske prinsippet som er så verdifullt, nemlig det at hver enkelt troende kan lese Guds ord og ved Den hellige ånds hjelp forstå det som står der. Hver enkelt troende kan få oppleve det. I 1. Johannes brev 2, vers 20, men dere er blitt salvet av Den hellige, og alle har dere kunnskap. Og i vers 27 så utdypes det enda mer, der står det, men dere har mottatt salving av ham, den blir i dere. Legg merke til at det er ikke bare snakk om å få noe sporadisk av en sånn salvelse, men den salvelsen blir i dere, for den har med Den hellige ånds iboende nærvær å gjøre. Så det er en salvelse som er i meg ved Den hellige ånd hele tiden. Dere har mottatt salving av ham, den blir i dere, og dere trenger ikke at noen lærer dere, for den lærer dere om alt og er sannferdig og uten løgn. Og så står det, bli da i ham, slik hans salvelse har lært dere. Du ser Den hellige ånd, den salvelsen, den vil lære deg til å bli i Jesus, så du kan få del i Guds ord, og du kan samtidig få åpenbaring, og du kan få lys, og du kan bli undervist av Den hellige ånd om alle ting. Jesus sier det sånn, som jeg leste i Johannes 14, 26, han skal lære dere alt og minne dere om alt det jeg har sagt dere. Det er sånn vi har fått Det nye testamentet. Det står mye i Det nye testamentet, både i evangeliene og i brevene gjengitt av ting som skjedde med Jesus, uten at det var noen av disiplene til stede. Lukas var ikke til stede i alt det han skriver om i sitt evangelium. Og ikke Matteus heller, og ikke Markus, og ikke Johannes.
De skriver om ting de ikke var med på. Hvem var det som var med på det da? Den hellige ånd var med på det. Når du leser i Johannes 4 om den samtalen Jesus hadde med kvinnen ved sykårsbrønn, så var ingen av disiplene til stede. De som senere skulle skrive det ned. Men den hellige ånd var der. Og sånn er det nye testamentet blitt til. Alt det Jesus underviste, alt det han lærte, det har den hellige ånd nå minnet dem om. Derfor så er hele det nye testamentet inspirert av den hellige ånd. Og den inspirasjonen og den salvelsen, den er tilgjengelig for hver eneste en som vil. Da kan du erfare Guds ord, du kan forstå det, og du kan få den hjelp som det gir deg. Så det er den første siden. Den andre siden er at den hellige ånd vil hjelpe deg å be. Og er det noe som er aktuelt i denne tid, så er det å be. Jeg har aldri hatt sans for forkynnelse om bønn som gjør at du får dårlig samvittighet. Jeg har aldri hatt sans for det. Og jeg er også faktisk litt reservert til de som stadig taler om hvor mye de ber. Du skjønner, det merkes det hvis du ber mye. Du behøver ikke å si det hele tiden, for det merkes det. Amen. Men det finnes en hjelper å få når det gjelder å be. Og det er den hellige ånd. I profeten Zakaria, det 12. kapittel, så står det om hvordan Gud skal utøse sin ånd over Jerusalems innbyggere. Det er i forbindelse med Jesus synlige komme på Oljeberget. Da skal hele Jerusalems innbyggere oppleve en utgytelse av den hellige ånd, som gjør at de begynner å rope til Herren, til ham som de gjennomstunget, og de kommer til å bli frelst. Men allerede nå kan vi få oppleve den siden av den hellige ånd, som var omtalt i Zakaria, det 12. kapittel og vers 10, hvor det står, «Jeg vil utøse en nådens og bønnens ånd.» Og jeg er veldig glad for at det står nådens først. Du skjønner, dette er ikke trelldom. Dette er en del av Guds nåde. Og det er så herlig når nådens og bønnens ånd er over deg, da blir det lystbetont å be. Jeg sa det at predikanter eller teologer som ikke har salvelsen, det kan være kjedelig og forvirrende. Og det kan også være det hvis man har bønnesamlinger hvor det er lite av nådens og bønnens ånd. Og Gud vil ikke at det skal være sånn. Gud vil at det skal være attraktivt å komme sammen og prise Herren og be til han. Men da trenger vi hjelpen ifra den hellige ånd, nådens og bønnens ånd. Og han er en vidunderlig hjelper. Og så viser han oss hvem vi skal be til. Du vet, det er mye underlig undervisning for tida. Blant annet så har jeg fått med meg at noen mener det er helt feil å be Fader vår. Jo, det er feil. Vi skal ikke be Fader vår, vi. Vi skal be til Jesus. Hallo? Du får fortelle det til Jesus da, for han visste ikke det. Du får si det til den hellige ånd. For han boykotter det der hele tiden. Og her skal du få skriften. Efeserbrevet 2, vers 18. Gjennom ham, Kristus, har vi begge, og der er det snakk om jøder og hedninger, i en ånd avgang til Jesus, til Faderen, står det. Til Faderen. Vet du hvor jeg har vært i dag? Jeg har vært innenfor Faderen. Jeg ber til Faderen, jeg. Ja, det gjør jeg. Men jeg ber i Jesu navn. Og det er helt riktig, og det vil den hellige ånd lede deg og meg til, så vi kan be vår far, du som er i himmelen. Og vi begynner med å prise hans navn, og vi fortsetter med å gi han æren. Du behøver ikke å føle at den bønnen som noen sier hørte med til tiden før pinse, den hører med i aller høyeste grad. Amen. Og det vil den hellige ånd hjelpe oss til. Tenk at jeg kan komme inn for far i himmelen. Jesus er jo også der. Ja da. Men jeg kan komme til han ved den hellige ånd, og jeg kan be i Jesu navn. Og så er det sånn noen ganger at det kan være greit, jeg skal komme tilbake til det i neste punktet,
å vite hva man skal be om. Men noen ganger så merker du, jeg vet ikke hva jeg skal be om. Eller jeg vet, rettere sagt kanskje, jeg vet en del om hva jeg skal be om, men jeg vet ikke hvordan jeg skal be. Og der er den hellige ånd, vet du, han er mesteren når det gjelder det. Det er ingen som kan lære deg å be som den hellige ånd. Hør hva det står i Romerbrevet, det 8. kapittel, vers 26. På samme måte kommer også ånden oss til hjelp i vår svakhet. For vi vet ikke hva vi skal be om for å be rett, men ånden selv går i forbønn for oss med sukk, uten ord. Og han som gransker hjertene vet hva ånden vil, for ånden ber for de hellige etter Guds vilje. Tenk å ha den hellige ånd som en sånn hjelper når det gjelder å be. Og så får du ting fra den hellige ånd som du skal be om, så du ber rett, og så er den hellige ånd med å sørge for at det går igjennom. Hvordan be rett? Og da er selvfølgelig nøkkelen, det er en par ting, du har sikkert hørt det før, men du skjønner, det som er veldig viktig i Guds ord, det tåler å bli gjentatt. Spesielt når den hellige ånd kaster nytt lys over det. Og jeg fikk et sånt gulleple på sølvskål her, men jeg holdt på å forberede meg. Og du skal få det i kveld. Amen. Du skal få det i kveld. Det første er, be i samsvar med Guds ord og løfter. Det er en veldig hemmelighet til å få bønnesvar. For Jesus sier i Johannes 15,7, «Hvis dere blir i meg, og mine ord blir i dere, så be om hva dere vil», sier han punktum. For det er det som tenker, ja, jeg kan jo be om hva jeg vil. Men Jesus sier noe mer. Da be om hva dere vil, og dere skal få det. Det er ikke bare at du kan få noe av og til, men du kan få det du vil. Når du er i Kristus, og hans ord er i deg, da kan du be om hva du vil, og du får det. Amen. Det er noen som er veldig opptatt med det. De sier, Gud, du må ikke gi meg noe som jeg vil. Jeg vil absolutt det. Amen. Det står flere steder i Guds ord, Herren oppfyller alle dine bønner. Og nå kommer dette gulleplet. Når vi ber om noe etter Guds vilje, da ber vi om noe som allerede er satt inn på vår konto. Du skjønner, hvis du har penger på kontoen, så behøver ikke du å gå inn i banken med lua i handa og be aller nådigst om, ja, kan jeg kunne trenge noe nå, jeg, men jeg vet jo ikke om jeg liksom har fortjent det. Hvis du vet hva du har på kontoen, så er du veldig frimodig. Da er det personalet der som står med lua i handa for å betjene deg som en verdifull kunde. Amen. Når du kjenner hva Herren har satt inn på din konto, da kommer du med frimodighet. Og det du gjør, det er at du ber om noe etter Guds vilje, og da ber du om noe som allerede er satt inn på din konto. Amen. Og jeg vil slå det fast ytterligere da, fra 1. Johannes brev, 5. kapittel, vers 14. Og dette er vår frimodige tillit til ham, at han hører oss når vi ber om noe som er etter hans vilje. Da vet vi i hvert fall at det må gjelde alt det han har gitt løfte om i sitt ord. Det er hans vilje. Og når vi da ber om det, så står det her. Og når vi vet, ikke føler, ikke håper, men vet, at han hører oss hva vi enn ber om, så vet vi at vi allerede har det vi har bedt ham om. Du ber rett og slett om å få ut det som allerede er satt inn på din konto. Amen. Og ja, men jeg må ha en legitimasjon. Ja, du har Jesu navn. Du kan underskrive med hans navn. Du har fått frihet til å bruke det. Og du har også den hellige ånd.
som åpner alle velsignelsene for deg. Og da kan vi be sånn som det er omtalt i Hebreerbrevet 11. Uten tro er det umulig å behage Gud. For den som kommer fram for Gud må tro at han er til. Det er det ene. Og så må han tro en ting til. Og at han lønner dem som søker han. Du må ikke tro du får noe av Gud når du kommer fram for ham. Men du skjønner det er så veldig viktig å be. Men det er ikke sikkert du får noe. Hallo. Hvorfor ber jeg? For å få. Amen. Og hvorfor ber jeg mer? For å få mer. For jeg har en Gud som vil gi mer og mer til den som ber. Det begynner å rime her også. Veldig bra. Og da er du i den stillingen at du behager Gud. Gud har behag i din bønn. Han vet du kommer fram for ham i visshet om at han er til, og at han vil lønne deg når du søker ham. Du kommer ikke tomhent, du har med deg løftene. Du vet hva som står på kontoutskriften din, og du vet at det er full dekning for alle de behovene jeg kommer med nå, og i en forstand så har jeg allerede fått det før jeg ser det. Og det er å være i tro. I Jakobs brev står det også noe sterkt i det første kapittel om akkurat det her. Det står i det femte verset. Om noen blant dere mangler visdom, skal han be til Gud, som villig og uten å bebreide gir til alle, og han skal få. Det er ikke sånn at Gud sier, nå har du holdt på å bedt så mye. Noen ganger, når vi hadde barn som var mindre, de ba hele tiden, vet du. Og noen ganger, og hvis du gikk med dem i butikken, så ba de jo som bare den. Og vi synes det ble for mye. Det blir aldri for mye innenfor Gud. Du kan aldri oppleve at Gud blir irritert på deg. Nå har du bedt så mye. Nå må du ta en pause. Jeg har andre jeg skal hjelpe også. Han sier, villig skal han gi, og uten å bebreide, alle skal få. Men han må be i tro, uten å tvile, for den som tviler ligner en bølge på havet som drives og kastes hit og dit av vinden. Ikke må et slik menneske vente å få noe av Herren, splittet som han er, og ustø i all sin ferd. Og så er det en nøkkel til med det å be rett, og det er å ikke gi opp. Ikke gi opp. Det er et kapittel som er veldig sterkt når det gjelder bønn i Jesu undervisning, det er Lukas 18. Og der har du den urettferdige dommeren, og så har du enken, som hadde en arv som ikke hun fikk. Og denne urettferdige dommeren, han ville ikke hjelpe henne. Hun hadde en motpart som bestred hennes rettmessige krav, antagelig på en arv etter mannen. Og hun kom til denne urettferdige dommeren, og noen mener jo at han er et bilde på Gud. Kan du tenke å gå så feil? Akkurat som Gud skulle være et bilde på en urettferdig dommer, som er så vanskelig å ha med å gjøre at folk må bli sinna for i det hele tatt å få hans oppmerksomhet. Det henger jo ikke ihop i det hele tatt. Så mye annen rar teologi. For det er klart at denne urettferdige dommer er et bilde på djevelen. Det er han som vil hindre deg i å få dine bønner oppfylt. Det er han som vil ta fra deg velsignelsen, ikke Gud. Det er han som er gjenstridig, og da er det viktig for deg at ikke du gir opp. Hebreerbrevet 6, vers 12. Da må dere ikke være sløve, men ha dem til forbilde som på grunn av tro og utholdenhet får del i løftene. Vi hadde en lek. Jeg kan si det, for jeg er såpass gammel nå at hold på å si, de vi gjorde det til, de er antagelig døde. Men vi ringte på døra hos noen, og så stakk vi av. Ja, vi gjorde det. Og vi syntes det var veldig gøy, og jo mer sinnet det ble, jo gøyere var det. Men du måtte løpe fort. Ja. Men en del kristne holder på sånn, når de ber. De ber, og så stikker de av før han kommer, og får gitt dem det de har bedt om. Du må ta deg tid og la Herren få lov til å komme til deg med velsignelsen. Og vet du, hvis han drøyer, da er det bare for at han skal hente mer som han skal gi deg. Det er derfor han blir litt oppholdt av og til.
For han kommer på at det er jo noe mer også som han skal få og hun skal få. Derfor kan det ta litt tid. Det er noen som tror at når bønnesvaret drøyer, da får jeg mindre. Nei da, det kan mest sannsynlig får du mer. Du får ikke bare det du har bedt om, du får mer. Amen. Du får mer. Og jeg vet at nå taler jeg rett inn i noen situasjon som har sin fulle hyre med å tro at de kan få det de har bedt om. Så sier Herren, du skal ikke bare få det, du skal få mer. Men du må holde ut. Du må holde ut. Du må ikke gi opp. Du må ikke la djevelen hindre deg i å få det som er din rettmessige del, som Gud har lovet deg i sitt ord. Og så er det en herlig måte å holde bønnene varme på. Det er ikke alltid du behøver å be om det samme om igjen og om igjen og om igjen. For det er en hemmelighet med det. Sigrun og jeg hørte på en undervisning her som var så vidunderlig akkurat om det. Han sa, hver gang du ber om noe, så får du et bønnesvar. Og du må bare fortsette å be, men det er ikke sikkert du får alt. Men du må fortsette å be, du må ikke gi opp. Det er ikke alltid du får alt på en gang. Og da er du vedholden i bønnen, og hva er det du våker i bønnen med? Takksigelse. Takksigelse. Det er måten å holde bønnen varm på. Vær utholdende, vedholdende i bønn, våk og be med takk til Gud. Det sto i den gamle oversettelsen, så dere våker i den med takksigelse. Amen. Du må legge til litt takksigelse til dine bønner, så skal du se at det begynner å skje noe. For han hørte deg første gang du be om noe som var etter hans vilje. Men nå kan du begynne å prise ham. For det er allerede på kontoen. Amen. Og så er det en tredje side ved den hellige ånd som hjelper. Den hellige ånd vil hjelpe deg og meg til å være Jesu vitner. For den hellige ånd har en vidunderlig evne til å gi frimodighet. Det er faktisk sånn at du får en autoritet når den hellige ånd er over deg. Du får nesten en uniform som viser at du er bemyndiget. Det er det Jesus taler om i Lukas 24, når han taler om den hellige ånd, så sier han, dere er vitner om dette, jeg sender over dere det som min far har lovt, men dere skal bli i byen til dere blir utrustet, og det sto før, ikledd, med kraft fra det høye. Du vet, en politimann uten uniform, han kan ikke begynne å styre trafikken. Om han stiller seg opp, for eksempel, og skal begynne å dirigere trafikken, så vil han risikere å bli kjørt over. Men så snart han har uniformen på, så er forskjellen. For da kommer ikke han i sin eget navn og med sin egen autoritet, men da er han bemyndiget fra øverste hold. Og det er sånn den hellige ånd gjør med deg og meg. Den gir oss en uniform som viser at vi er bemyndiget av den høyeste Gud, og onde makter, de må vær så god bare lyde oss. Jesus sier dere skal få kraft når den hellige ånd kommer over dere, og dere skal være mine vitner. Jeg vet ikke om du har hatt det sånn, men jeg hadde det sånn at jeg var egentlig veldig genert som gutt. Når jeg gikk på skolen, jeg synes det var en lidelse hvis læreren ba meg å gå til et klasserom og få noe mer kritt eller noe sånt, for vi brukte det på den tiden, vet du. Jeg er såpass gammel at vi hadde kritt, og vi hadde svart tavle, vet du, med kritt og svamp. Ja da, det hadde vi. Det fungerte det også. Jeg gjorde det. Kunne til og med stryke ut det som ikke skulle være der. Men det hendte du gikk tom for det. Og da ble det liksom stilt på prøve. Så kan du tenke seg så, ja, nå har du vært predikant i 50 år, så du er vel født med det der. Og noen mener at du er født med talegaver. Jeg er ikke i det hele tatt. Men jeg er begavet av Herren. Amen. Og jeg er helt avhengig fortsatt av at han gjør meg frimodig. For det er ikke min menneskelige natur å være det. Vet du hva som er rent menneskelig? Det er å være redd for andre mennesker. Og da står det i ordspråket 29-25 at menneskefrykt fører i snare, men den som setter sin lit til Herren blir berget. Og da er løsningen den hellige ånd. Fra den dagen av Herren hadde døpt meg den hellige ånd, så ble jeg frimodig.
Da kunne jeg reise meg opp i forsamlingen og be. Da kunne jeg avlegge mitt vitnesbyrd, og da kunne jeg til og med snakke og vitne for mine kamerater på videregående skole med frimodighet, fordi Den hellige ånd hadde gjort meg frimodig. Det er en løsning for deg, du som kjenner du er genert og blyg og redd for mennesker, og det er Den hellige ånds salvelse og kraft. Det Gud vil nå i denne tid, det er å utruste alle vi som tror med Den hellige ånds kraft, så vi kan evangelisere i åndens kraft. For det er sånn med evangelisering også. Du kan gjøre det på mange forskjellige måter. Du kan drive med forstandsevangelisering, og du tenker, hvis jeg bare har lest nok av bøker, og jeg har studert, så har jeg så mange gode argumenter at jeg vil overbevise alle jeg snakker med. Vet du hva det kan bli? En fiasko. Men det er noe som heter Den hellige ånds salvelse og kraft, som gjør at du ikke bare taler om ting, men du kan faktisk demonstrere ting ved Den hellige ånds kraft. Og det var dette de første kristne ba om, for de ble bedt om å ikke si noe mer i Jesu navn, og ikke tale til mennesker i det navnet. Og da kom de sammen, og så løftet de sin røst til himmelen, og så sier de, «Og nå, Herre, Apostelgjerningene 4, 29, hold øye med truslene deres, og la dine tjenere tale ditt ord med frimodighet. Rekk ut din hånd, så det skjer helbredelser og tegn og under ved navnet til Jesus, din hellige tjener.» Vet du hva som skjer når mennesker får oppleve tegn og under og helbredelser? De blir veldig åpne. De blir veldig åpne. Å ja. Og det gjelder absolutt alle mennesker. Det gjelder mennesker også i Norge i 2022. De blir så åpne når Gud stadfester ord med tegn og under. Og alle troende kan få oppleve det. Og de første kristne, de gikk da ut frimodige, for Gud svarte kontant på deres bønn. De ba, Herre, gi dine tjenere og tale ditt ord med frimodighet, rekk din hånd ut. Og så står det, da de hadde bedt, skalv stedet der de var samlet. De ble alle fylt av Den hellige ånd, og de talte Guds ord med frimodighet. Og jeg synes det er veldig sterkt å se Peter i aksjon med den frimodigheten, for han var av de som vi har ofte snakket om, var så, ja, litt redd, og det ene med det andre. Vi har jo hørt om Peter som sank når han gikk på vannet. Du burde konsentrere deg om Peter som gikk på vannet. Det var ingen av de andre som gjorde det. Det var bare han og Jesus. Amen. Og det at han fornekta Jesus, det har han i hvert fall tatt igjen til de grader. For det var så frimodig som han var. Og det var han som fikk oppgaven å bringe evangeliet til hedningen også. Det var han som talte der i Kornelihus, og ånden falt. Det var han som var den som Herren reiste opp på en helt spesiell måte. Og her i Apostlenes gjerninger, det femte kapittel, så kan du lese litt om hva som skjedde i vers 12. Ved apostlenes hender ble mange tegn og under gjort i folket. Alle holdt trofast sammen i Salomos søylehall. Ingen andre våget å slå seg sammen med dem, men folket satte dem høyt. Stadig flere trodde på Herren og ble lagt til dem, både menn og kvinner, i stort antall. De bar også syke ut på gatene og la dem på senger og bårer, for at i det minste skyggen av Peter kunne falle på noen av dem når han gikk forbi. Det kom også mye folk fra byene rundt Jerusalem. De bar med seg syke og folk som var plaget av urene ånder, og alle ble helbredet. Hvorfor ble de det? For det ville Gud. Det ville Gud da, og det vil Gud i dag. Og jeg tror vi går inn i en tid nå, hvor vi kan være med å evangelisere i åndens kraft. Så sier du, ja, det er jo de som har fått denne spesielle gaven, kraft til å gjøre undergjerninger, troens gave eller gaver til helbrede. Nei, det gjelder alle som tror. Det er derfor Jesus sier i Markus 16, 17, disse tegn skal følge dem som tror. Du kan få være en som Herren bruker til å gjøre tegn og under. Og Jesus sa, av dens liv som tror på meg, skal det, som skriften har sagt, renne elver av levende vann. Og det sa han om den ånd som de som trodde på han skulle få. Jeg er hjelpeløs uten den hellige ånd. Og vi i menigheten er hjelpeløse uten den hellige ånd. Men hvorfor i all verden skal vi være uten den hellige ånd?
Hvorfor i all verden skal vi det? Hvorfor skal vi skru av kraften? Hvor skal vi si, Hellige Ånd, nå må du ikke komme så sterkt iblant oss. Du vet, det kan være noen som kommer inn her og som får problemer. Jeg kan si det, vi kan leve med de som får problemer iblant oss, fordi at den Hellige Ånd er sterkt på ferde. Det kan vi leve med. Det som er ikke til å leve med, det er at ikke det skjer noen verdens ting, og det er ingen atmosfære, og folk tenker, der vi er aldri mer. Men der vår Herren er på ferde, der vil folk gjerne komme igjen og igjen. Med den Hellige Ånd så kan jeg gjøre alt det Gud vil jeg skal gjøre. Derfor står det i Filipperne 4,13, alt makt jeg i ham som gjør meg sterk. Og hva gjør han meg sterk ved? Den Hellige Ånd. Det gjelder alle troende. Vi lever i en veldig herlig tid på den måten at Gud har sagt at han vil intensivere åndsutgytelsen i de siste dager. Jeg tror det kommer, nå jeg, ifra himmelen. En underfull utgytelse, et sildiregn ifra himmelen, som setter menigheten i stand til å være med og evangelisere i åndens kraft. Og vet du hva den Hellige Ånd vil hjelpe deg og meg til? Å være på rett tid, på rett sted, med rette ord, så mennesket kan bli frelst og helbredet og fylt av Guds kraft. Og du som er her i kveld, du er på rett sted, til rett tid. Her kan Herren åpenbare sin kraft. Det er flere her som trenger å bli helbredet. Herren er her med sin helbredende kraft, og vi møter deg. Og han vil at du skal gå herifra så fylt av den Hellige Ånd, at du kan gå hjem til de av dine som er plaget og sette dem fri. Jeg vil være en som overfører kraft. Det er noen som tenker sånn, ja, men jeg har ikke mer enn jeg trenger selv. Vet du hva det herlige er når du begynner å gi videre? Det kommer mer. Det kommer mer. Det er ikke sånn at du bruker opp kraften. Det er sånn at du åpner for mer. Så jo mer du bruker din frimodighet, og jo flere du vitner for, og jo flere du legger hendene på, jo mer kommer kraften til å flyte igjennom deg. Det blir ikke bare noen få drypp av og til av velsignelse, men det blir elver som renner igjennom deg. Jeg får ånden, og ånden får meg. Jeg følte en Hellig Ånd sa til meg innenfor møtet, skal du si noe godt om meg i kveld? Og jeg sa ja, det skal jeg. Og jeg opplevde den Hellige Ånd var veldig glad. Hellige Ånd var veldig glad. For det skjer så mye sterkt. Jesus får så mange tilbedere når den Hellige Ånd får komme til. Og det er mange flere som skal bli frelst. Og han får hele æren. Men den Hellige Ånd er her. Hjelperen er her. Hjelperen er her nå. Takker deg, priser deg for ditt ord. Takker deg, lover deg og ærer deg. Du ser de som hører på, de som ser på, og som trenger et under, la din kraft møte dem akkurat nå. De som trenger å bli frelst, la de bli frelst. De som trenger å bli befridd fra onde ånder, la de bli befridd nå. De som trenger å bli helbredet fra smerter og plager, la din helbredende kraft nå dem nå. Takk for at ikke vi skal bare be om at det kommer noe i fremtiden, men vi priser deg, for det er her nå. Det er her nå. Det står på for fullt. Og jeg priser deg for at vi skal få oppleve deg, Hellige Ånd, vår hjelper. Amen. Amen. Ja. Er du tørst, sier Herren. Er du tørst, så kom til meg. Og du skal få drikke. Og du skal ikke bare få oppleve at din egen tørst blir slukket, men jeg skal komme med mine levende strømmer av vann inn i livet ditt, så du kan bli et elveleie for min Hellige Ånd. Det er mange som skal bli møtt igjennom deg. Det er mange som skal bli frelst fordi du åpner deg for hjelperen den Hellige Ånd. Og du lar mitt ord få lyde klart, og du kan være med og legge hendene på mennesker, og jeg vil stadfeste med tegn og med under. Det vil jeg bruke deg til, sier Herren. Er du tørst, så skal du få noe ifra himmelen akkurat nå. Ja. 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 Ja.
Mennesker har alltid unnskyldt seg når jeg vil bruke dem. Noen mente de var for unge. Andre mente de var for gamle. Noen mente de var ute av stand til å ordlegge seg. Jeg kjenner alle de unnskyldningene, sier Herren. Og jeg har også til veibrakt løsning på alle de problemene. Og det er min Hellige Ånds kraft og salvelse. Og den er av nåde. Den er ikke fortjent, men den er av nåde. Og det er jeg som har gjort deg fortjent til å bli fylt av den Hellige Ånd, sier Herren. Det er jeg som ble en forbannelse for at du skulle få del i velsignelsen og ved den Hellige Ånd komme inn i et overflodsliv med meg. Jeg utfordrer deg, sier Herren, til å si, bruk meg, Herre, til større ting. La meg få oppleve mer av din kraft i mitt liv. La meg få oppleve å be med flere til frelse. La meg få se at flere syke blir helbreda. La meg få oppleve at de jeg legger mine hender på blir fylt av den Hellige Ånd. La meg få være en som gjør at de onde makter flyr i redsel når jeg er der i den Hellige Ånds kraft. Og så kan mennesker få oppleve din velsignelse og din nåde igjennom meg, ufortjent og uforskyldt. Jeg åpner meg for din salvelse. Jeg åpner meg for din kraft akkurat nå. Si det til meg, sier Herren, så skal jeg ta deg på ordet, og du skal gå herifra med en frisk salvelse over ditt liv, og du skal ha med deg hjelperen i dagene som kommer. Amen. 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 Kan dere synge en sang? Takk, Jesus. Amen. Ja. Vi kan godt invitere fram om det er noen som ønsker forbønn i kveld. Og jeg har salveduker med her også. Vi ønsker på så mange måter som mulig å formidle Jesus til frelse og til legedom. Og amen. Amen. Takk og lov. Er du klar over hva som er satt inn på din konto? Halleluja. Skjønner du, du skal ikke vente til du kommer til himmelen og blir velsignet. Du trenger det nå. Du trenger det nå. Det er nå du trenger salvelsen. Det er nå du kan be med syke, ikke i himmelen. Det er ingen syke der. Det er nå du kan be med mennesker til frelse. Det er ingen ufrelst i himmelen. Og Herre, vi bruker deg nå. Herre, vi bruker deg nå. Amen. Og jeg har hatt det som min bønn, at jeg skal få være med nå i denne tid og vinne fler enn noen gang. Og se mer av Guds kraft åpenbart enn noen gang. Og vet du hva Herren sier? Det skal bli som du tror. Det skal skje som du tror. Amen. Amen. Herren kommer til å overraske deg med velsignelser. Ikke bare det du håpet på, men mer enn det. Mer enn det. Takk, Jesus. Vi kan la det være åpent om det er noen som vil prise Herren med oss, så gjør det. Så gjør det. Takk, Jesus. Gudmund, kan ikke du prise Herren med oss? Takk for det ordet vi har lyttet til. Ja. Takk for at du skal legge meget salvelse her. Takk for at du skal legge gledens olje over den enkelte nå i kveld. Du skal kjenne seg oppløftet av dette budskapet. Gjelden er betalt, det ligger på kontoen. Jeg bare bruker det i Jesu Kristi navn. Og vi vil love deg, Herre. Og vi vil ære deg for din storhet og herlighet. Takk for det at du fyller alt i alle. Alle som søker ditt åsyn i denne tid skal bli fylt og møtt av deg, sier du. Herre, vi bare ærer deg. Vi gir deg priser vår takksigelse og lovsang i dypet av vårt hjerte. Takk at du skal døpe den Hellige Ånd i kveld. Takk at du skal døpe med ånd og ild over denne forsamlingen her. Og du kjenner den enkelte som søker ditt åsyn, som lengter
etter å få et møte på en spesiell måte. I kveld er det din kveld. Ja. I kveld kan du komme i Jesu Kristi navn. Amen. Med stor frimodighet. Og han vil svare på dine bønner. Han vil gi deg det du har bedt om over lang tid. Ja. Han vil forløse sin guddommelige kraft over deg. Ja. På en helt spesiell måte. Ja. Ja, amen. Amen. Takk og lov. Ja. La sonia varia. Gibisi kintu ria londo. Indramando siminia lozno. Ja. Indramando isiravai. Ja. Ja. Bare koble deg på, sier Herren. Kraften står på. Amen. Salvoljen flyter. Amen. Du behøver ikke bare be om å få litt grann. Du kan be om å få mer. Og jo mer du får, jo mer kan du gi videre til andre. Du skal være en velsignelse i den tiden som kommer nå. Det skal ikke være sånn at det er tørt og kjedelig det du kommer med, men det skal være ånd og liv over det, for jeg, Hellige Ånd, vil være over deg. Alt for ofte så sier du men når jeg kommer med et rikt løfte til deg. Men du må legge til den annen foran og si amen. La det skje. Og så må du ha forventning om at det skal skje med deg. Det er fint at du ber for andre, men nå kan du også si la det skje med meg nå. Amen. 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 Amen.